pendelen enten da 21. desember eller 19. februar 2013? Altså min forståelse av det er at, som jeg har blitt fortalt da, det er at det han som satte agendaen, som begynte å fortelle om Maya-kalenderen, begynte å dekodere den, han begynte å sende signal ut i fellesbevisstheten. Ok, en mann blir gitt en oppgave. Fortell om dette skiftet. Andre kommer inn og begynner å studere Maya-kalenderen. Det blir en trend, det blir en interesse skapt. Og dette bygger på seg. Og det mener jeg er i tråd med at menneskets bevissthet skulle vekkes mot denne tida. Og det blir gjort igjen ved at en forteller det til to, to forteller det til fire. Det kommer ut i media, det kommer ut i fjernsyn, man lager filmer om det, man har diskusjonspanel om det. Folk får visjoner om det ene og det andre. Oh, det bygges opp, det bygges opp. Dette er i samsvar med en kollektiv energibølge som kommer inn fra universet. En kollektiv energibølge av kvanta, av lys, av partikler, som går inn i vårt bestående DNA, fordi det ligger i en større plan at vi skal gå inn i en evolusjonsutvikling. Og den er timet ut ifra stjernene sine posisjoner, ut ifra galaktiske... altså det at jorda blir satt i linje med andre planeter mot det galaktiske senter. Dette skjer uavhengig av oss, men allikevel i samsvar med oss, fordi at vi er koblet på vår galakse. Vi er bevisstheter som følger den historien. Og denne bevissthetsbølgen blir hjulpet, som kommer inn fra universet. Den blir hjulpet av at mennesker begynner å snakke om det. Noen får en forståelse av. Igjen kommer det opp et menneske som da har studert Maya-kalenderen i 20 år, og får sin egen teori. Dr. Kallemann skriver en bok, er med i TV-program, legger ut den teorien at Maya-kalenderen og dens tidsforståelse er så mye mer. Det er en galaktisk forståelse, en universell forståelse. Og han kommer da med teorien om dette, disse intervallene som berører oss, og går tilbake i historien og viser til at hver gang det har vært en intervall av bevissthet sendt mot mennesker i form av kvanta, i form av lys, partikler, så har det skjedd store endringer i jordens bevissthet, menneskers bevissthet. Kan jeg bare spørre hvilken dato? En av 20. desember. 12 eller så er det noen som mener at det er 19. februar 2000. Det spiller ingen rolle om det er den eller den datoen i den store sammenhengen. Det spiller noen rolle for er at menneskets bevissthet blir kodet inn mot en dato. Jeg fikk litt grøsninger, for du nevnte Maya-kalenderen for meg i går. Og så sa du at det skal komme et barn, og datteren min har termin den 21. februar. Så jeg følte det var litt merkelig. Wow. Ja. Ja, for det blir sendt menneske som har informasjon, som skal dele den informasjonen. Einstein kom, altså det var en plan, ifølge en større plan. Altså som Maya-kalenderen har i sin tid, julene, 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 jul. Sånn er det med oss også. Så det som skjer da, at en masse bevissthet har blitt aktivert. Og ved snakket om dette, så våkner våre minner. At ok, her er en kontrakt. Jeg, Lilly, kunne ikke våkne opp for min kontrakt før jeg var i en viss alder. Så, for jeg tenkte ofte, kunne det ha skjedd før? Nei, det kunne ikke ha skjedd før. Fordi at jeg ville ikke tillate å skje. Jeg ville stengt det, for det passet ikke inn. Det ville blitt for vanskelig. Så det var en plan som gjorde at jeg ble syk, at jeg satte meg ned, at jeg begynte å tenke, at jeg begynte å søke etter en person til å hjelpe meg der, en til å hjelpe meg der. Jeg gikk på et kurs. Jong, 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 jong. Alt dette ligger i en ovenstående plan som blir aktivert. Ok? Og det som skjer nå, er at mange trakk et lettelsens sukk
når den jorda ikke gikk under. Det satt tusenvis av mennesker nede i Sør-Frankrike og ventet på UFO-en som skulle hente dem. Og så, ok, her var store konferanser all over the globe. I Phoenix var de elders av different tribes. De kom sammen, og de hadde sin forståelse, de ga sin visdom. Det en vekkelse som skjer. Og i denne vekkelsen så får du motstand. For det de som ikke vil ha en vekkelse. De vil at ting skal gå som før. For de vet de hva er. Og da blir det igjen polariteterne som skaper drama. Og ting kommer til overflata. Det er vanskeligere å legge lokk på ting nå, for dette denne lysintensiteten som påvirker oss, det får ting til å eksplodere. Det er som trollet som eksploderer når sola kommer. Ok? Det er jo veldig mye som kommer til overflaten, og jeg ser jo... Det er det det er. Ja. Hva er du på? Altså, jeg vil tilbake til karma, ja da. Ja. Jeg er litt opptatt av det. Ja, ok. Altså når man da ikke har noen karma, eller har betalt all skyld av karma da, fra tidligere tid, og har ingen flere karma-blokkeringer, vil det si at man omtrent har blokkart, at man skal ha nye erfaringer, begynne å gjøre nye ting for å få nye erfaringer? Ja. Akkurat. Hjelpe meg, sier jeg bare. Jo, for det som også ligger i denne tida, i 2012, det var å gi mennesker en mulighet til å utradere. Og det gjør du ved å tilgi. Det gjør du ved å ikke slutte av emosjoner, men forstå dine emosjoner og balansere dem i en hjerteenergi. At det, ja, du gjorde meg vondt, og det var vondt, og det er kanskje fortsatt vondt, men jeg har en indre forståelse, en ro, i det at det, dette skaptes meg, for noe jeg kanskje ikke helt forstår, men det er greit. Det er greit. Og i ytterste konsekvens, jeg husker en film jeg så om Rwanda, hvor denne her misjonæren blir drept av en av sine elever, som sa, men du må jo forstå, du har gitt jo på søndagsskole med meg, du var jo den kjærlige, så han står der helt omtåket av drugs, og han forstår at han kommer til å drepe ham, og han ser med kjærlighet inn i øynene til denne mannen, og sier at jeg elsker deg. Ok. Da har du forløst ditt karma. Ikke ved at du har tenkt det, ikke ved at du har jobbet for det, men det ene øyeblikket forløst ditt karma. Og jeg har besøkt fremtidsverdena. Og det jeg ser der er en stor grad av ro, av balanse. Hvor kommunikasjon foregår på en telepatisk måte, hvor det er mye mindre bevegelse fysisk. De har tynnere kropper, ikke muskler, de er mer eteriske. Men de sier at jeg er ikke, du vil kanskje se på meg og tro at jeg er en form for Gud. Jeg er ikke det. Men jeg har kommet lengre i utarbeidelsen av mitt forståelses sanseapparat, mitt nevrologiske system. Jeg ser mer, for jeg kan gå bakover i tid, forover i tid, og ta inn et større bilde. Så her er ingenting i vår sivilisasjon som er urettferdig. Her er alltid forståelse. Og du ville, hvis du ble sendt fra din verden til å leve i min verden, så ville det kunne oppleves som for stillstående for deg, kjedelig for deg, for du har så veldig mange impulser som du forholder deg til. Det vil det bli en for stor overgang. Så ting må gå i rett tid. Litt etter litt etter litt. For det er som du tar en som har levd i bushen, en native, og så, som aldri har sett noe som helst, og så henter en misjonær han og flyr han til New York. Det er klart, det er en kollaps av hans forståelse.
total förvirring, det vill ta väldigt lång tid för han kan sätta sig in och förstå och fungera normalt. Så låt oss se att hvis du nå ser att jag har förlöst mitt karma, jag är klar till en ny uppgave, så kan din bevissthet och från din själsgruppe, låt oss se att 99% av din själsgruppe är förlöst och är färdig med sitt karma, vapp, så kommer du in med den sista procenten, för de är nödda att vänta på dig. De kan inte gå vidare för du, så därför hjälper de dig. Hvis det ligger i planen. Ja, för det var det du sa till mig igår, så du att att karma, there's no debt to pay och the end of karmic blocking. Och jag har gjort väldigt mycket färdig. Alltså jag och jag till och med pensionist. Ja, färdig med jobbet. Till och med, ja. Så och så har jag idéer och gå vidare. Men jag har liksom hela tiden tänkt jag kan inte det. Jag fixar, jag har aldrig varit med på det. Så det är på en måte nå kan jag bara okej, då får jag bara gå igång då och just do it. Just do it. Just do it. Yes. Aha. Ja, så. Okay. Så egentligen så länge vi är människor här på jorden så har vi ju fortsatt kontrakter, för det är ju därför vi är här, för hvis det inte är det så hade vi egentligen varit längre uppe. Ja. Så det betyder ju att vi inte är färdiga, att vi egentligen är en kontrakt. Det är, ja, det är en kontrakt och to become illuminated. Så har du ju gurua som har suttit i en fjällhule hela livet och är illuminated, för de ska plante det frö och göra det möjligt för andra. Och de levde där det var lavere frekvenser kanske på jorden. Så de lagade lomme av förlöst karma som andra kunde få hjälp till att förlösa som en människa. Men du kan förlösa ditt karma och fortsatt ha en uppgave här. Okej? Okay? Så då blir det att jag är långt igen för jag får löst mitt.